Tenk hvis alle kommer, da! Hvor går det? Og du har lånt lokal i Nils Johan. Det er noe brukt i går. Red Bull på det. Jeg jogger jo noe eget med trønder, altså. Hæ? Stakk ikke dem av med den beste hånda med, da? Hæ? Får du sånn nærbilde, da? Claim me anyone. Fuck! Gay! 3000 kroner på service. 3005. Du som nettopp har kjøpt en ny Honda. Hva skal jeg da?
til alle de 90 motorsyklene som var med på turen i dag, og vi var 115 registrerte påmeldte. Og det jeg vet var at vi var nesten 20 uregistrerte som ikke var med, som tok av på Molde og for hjem igjen, og tok av på ja, litt forskjellige grunner, men vi var over 90 motorsykler som var med på turen hele veien. Tross dårlig vær, tross regn, ja. Turen som vi kjørte i dag, suveren, flott jobb av Helge som sto der inne, tross han var fri for grillpølse tidlig på dagen. Det var noen som var sulten som kom fort. Jeg spiste tre! Men det var en pølse per mann. Jeg spiste tre! Men det var halve pølsa! Ja, ja. Men de halve pølsene var like store som meg. Jeg bare spiste en og en halv! Dette hele gikk ut på at vi skulle ha en kjempeflott kjøretur. Dealer var med på å sponsre en premie. Og disse gutta her ute på brakka, Kato og Co. Stor applaus til dem, fordi de laget til fest i kveld. Og så litt mer applaus. Og uten denne her premien her, jeg synes det på sin plass at dealeren Kjetil skal få dele ut. Og ja, det er kanskje ikke den helt store spenninger, men vi vet her oppe i hvert fall hvem som har vunnet. Og premien er 3000 kroner i et gavekort du kan bruke til akkurat det du vil hos Harley Davidson Ålesund. Brennvin! Så Kjetil, brennvin for eksempel her ute. Så, ja! Kjetil, her er mikrofon. Hvem var det som vant i dag? Ja, litt, det jeg vet det var at den beste pokerhånden var en tress i fem. Og det var Kato som jeg vet ikke om han har avtalt om han skulle ha 50%, men det var Kato som tok den hånden. Ja! Jeg skal ha 50%. Avtalt spill! Ok, det, etter hvert ser du ikke med kun Harley Davidson motorsykler på denne turen. For det er alltid litt vanskelig å sette opp en pris om du skal sette opp en Harley-jakke eller en hjelm, sånn og sånn. Så fant vi ut i år at vi skulle sette opp en service på biken. Så tenkte vi, ok, da spiller det ikke noen rolle om du har en Honda eller Yamaha eller hva du har. Og så vi satt opp premien, det er en service på biken inntil krona 3000. Og det fine med dette her, spesielt med den premien, og hun som hadde tress i fem. Hun hadde bestilt service på sykkelen, så hun var med på turen i dag, for hun har kommet fra benken i Buvika. Hun har bestilt service på sykkelen sin på mandag! Det fine er alle oss å få klemme. Supert, og ellers så vil jeg som dealer og medarrangør for dette her, så vil jeg takke alle som har vært med på denne turen nå i år, og som var med i fjor, og de fleste, mange her har jo vært med på alle turene. Så tusen takk for å stille opp, det er skikkelig artig å se at vi alle setter pris på denne turen og dette arrangementet. Så vil jeg takke Kato og Hortkjapter og klubben her alle for de som er med å arrangere dette her og gjør en kjempejobb for at alt dette skal gå fint. Tusen takk!